Her ser vi oljeprisens utvikling over de siste 4 årene. Og som dere ser så har altså oljeprisen stort sett handlet da i intervallet 60-80 dollar før koronapandemien traff oss. Med bortfall da av oljeetterspørsel, med nedstigning som skjedde da under koronaen, så ser vi at oljeprisen var helt nede i 19 dollar her da våren 2020. Etter det så har oljeprisen gått 4-gangeren og handler nå på over 85 dollar per fat. Våre forventninger for 2022 det er at oljeprisen stort sett skal handle i intervallet 70-90 dollar per fat. Men det er to elementer vi ønsker å peke på som vi kommer til å følge nøye med på, som kan gjøre at oljeprisen vil stige utover dette estimatet her. Det første det er koronaeffekter i forbindelse med etterspørselssiden. Oljeetterspørselen den er nå nesten tilbake på samme nivå som vi hadde før korona. Men på grunn av mindre reising så ser vi at etterspørselen etter flybensin er på ca. 2 millioner fat per dag mindre enn hva det var før koronaen. Hvis nå ting skulle åpne opp igjen og vi skulle begynne å reise mer, og da etterspørselen skulle komme fort tilbake igjen, så kan det være utfordrende for en relativt stram markedsbalanse i oljemarkedet. Det andre punktet som vi kommer til å følge med på, det er altså risikoen for at OPEC ikke klarer å produsere nok olje. Vi har sett nå at land som Russland, Angola og Nigeria produserer eller ikke klarer å komme opp til sine produksjonsmål. Og dersom du skulle vise at OPEC ikke klarer å produsere nok olje, så vil det være svært uheldig og presse prisene godt over de nivåene vi forventer. Men som sagt, for 2022 så mener vi at det er nok olje i markedet, og vi forventer derfor at oljeprisen stort sett skal handle i intervallet 70-90 dollar per fat. La oss ta en rask titt da på gassprisene. Her ser vi da de europeiske gassprisene i blått og gjennomsnitt over de siste 3 årene da i turkis. Og som vi ser så har altså gassprisene stort sett handlet da i intervallet 10-20 euro per megawatt. Hvis vi regner om det til norske kroner så er det ca. 10-20 øre per kilowatt. Og så ser vi her at det ble en voldsom oppgang da i 2021. Og det er flere grunner til det. Vi kan blant annet peke på at Asia, og spesielt Kina, støvsugde markedet for flytende naturgass, eller LNG, gjennom store deler av fjoråret. Det blåste også mindre, slik at vindkraftproduksjonen i Europa var lavere normalt. Og vi fikk mindre tilført gass enn normalt fra Russland. Dette dyttet altså prisene godt opp, som vi ser her, og vi var gjennom store deler av høsten og vinteren godt over 80 euro per megawatt. Og for å sette det litt i kontekst, hvis du skulle regnet om det til en oljepris, ville det betydd en oljepris på ca. 150 dollar per fat, og dette er altså skyhøyt. For 2022 så ser vi at det fortsatt er en ganske stram markedsbalanse i gassmarkedet i Europa. Og så har vi også denne Russland-Ukraina-konflikten, som kan føre til at det blir langt mindre tilbud av gass hvis det skulle bli en større konflikt der. Derfor forventer vi fortsatt høye priser i 2022. Godt over dette treårssnittet, men da noe ned fra de ekstreme prisene som vi så i fjor. Energipriser, eller energi, er en viktig innsatsfaktor for produksjonen av både metaller og jordbruksvarer. Så med de høye energiprisene som vi så i fjor, så har det også påvirket og dyttet da prisene på både metaller og jordbruksvarer opp i fjor. Og her ser vi da også Rogers metallindeks i blått og Rogers jordbruksindeks i turkis, og vi ser at begge de hadde sine beste eller høyeste prisstigning da, på over 10 år i løpet av fjoråret. Som vi nettopp har vært gjennom, så tror vi også på høye energipriser i 2022, og vi forventer også at veksten i verden kommer til å være over trend. Og begge disse elementene tror vi da kommer til å påvirke både metall- og jordbrukspriser, slik at de kommer til å bli høyere i år enn hva de var i fjor. Men som det står nederst her, det vil som vanlig være store forskjeller mellom de enkelte råvarene. Oslo Børs har nesten doblet seg fra bunnen her våren 2020. Fjoråret ble veldig bra. Hovedindeksen steg med 23,5%. Og det er den høyeste årsavkastningen siden 2013. Et positivt sentiment for både olje, gass og råvarer det lover bra for utviklingen på Oslo Børs også i år. Og i tillegg så forventer vi høyere renter, noe som vil være positivt for verdiaksjer, noe det gjerne er en overvekt av på Oslo Børs. Vi tror derfor på en bedre avkastning på Oslo Børs enn for mange av de andre internasjonale markedene, og forventer en oppgang på 5-15% i år. Men vi skal huske på at det er høye forventninger. Her ser vi inntekter per aksje for forskjellige sektorer, både historiske data og forventningene da i 2022.
Og som dere ser så var det et kraftig fall i bedriftenes inntjening fra 2019 til 2020, naturlig nok etter at de stengte ned i forbindelse med koronapandemien. Og så har vi hatt en voldsom oppgang da i 2021. Men selv om vi da nå på rekordhøye nivåer, så forventer allikevel analytikerne en 16% økning i inntjening for selskapene på Oslo Børs i år. Mesteparten av den inntjeningen de forventer man kommer til å komme fra sjømat, konsum og materialsektoren. Og som vi da ser helt bortest her, så ser vi da altså at olje og materialer det utgjør da godt over 40% av inntjeningen på børsen. Så det er klart at skulle vi få et fall i oljeprisen eller råvareprisene, så kan det føre til en negativ utvikling på Oslo Børs. Men vårt hovedscenario det er altså at det blir en god prisstigning for de fleste råvarer, og med det også et godt år på Oslo Børs med en forventet avkastning på 5-15%.